Altså, min historie, den er både tragisk og traumatisk. Og så at jeg ikke skjønte at det var en drøm. Men Svein Roger... Fritjof. Du har ikke lyst til å dele historien din med oss? Så jeg hadde en av mine kjente tenkestunder da, på fjellet. Men så plutselig, da så jeg hun. Hun er det peneste jeg noen gang har sett. Og hun bare så på meg. Jeg måtte selvfølgelig gå bort til henne. Så sa jeg bare, jeg elsker deg. Vet du hva hun sa? Jeg er lesbisk! Og så ble jeg så fy forbanna! Men jeg holdt meg rolig. Så tenkte jeg, hva skal jeg gjøre nå? Men så kom jeg på ideen. Jeg måtte bare bli transe. Så la jeg ut på ferden hjem. For å bli transe. Men jeg har ikke så mange dameklær, må jeg si. Jeg er ganske maskulin. Så jeg måtte bare finne klærne jeg hadde, og prøve å gjøre meg så jentete som mulig. Og resultatet, det er noe å skryte av, altså. Og så gikk jeg bort til hun fryktige dama, som transe da. Og det som skjedde, det var bare helt magisk. Og så kyssa jeg hun. Og det kysset, det var så helt fantastisk. Men så våkna jeg. Og tenkte jeg, hva er dette? Så skjønte jeg. Det må ha skjedd i går, for da var det tirsdag, men i dag var det onsdag. Så jeg la ut på ferden for å finne den fruktige dama. Og så fant jeg stedet. Men jeg må si, jeg hadde ikke like mye selvtillit som jeg hadde dagen før. Men jeg gikk bort til henne. Jeg skulle til å kysse henne. Og så sa jeg, jeg elsker deg. Men det som skjedde, det kunne jeg ikke ha forventet. Hva skjedde så? Jo, hun damen. Hun var ikke noe dame. Fordi bak henne så kom det ut en voldtektsmann. Og damen var ikke noe dame, det var en paprika! At jeg ikke hadde forutsett det! Og han lagde en sånn rar lyd. Hva slags da? Sånn her? Ja, akkurat sånn! Og så tok han en bit av paprikaen. Og så la han henne i hendene mine. Altså, det var det verste jeg noen gang har sett. Og så begynte han å klå på meg. Det var veldig deilig. Men jeg visste at det var feil. Jeg begynte å løpe, men jeg klarte ikke å komme meg langt! Men Fritjof, hvordan vet du egentlig at dette var en drøm? Altså, jo, vennene mine, de fortalte at vi var på biblioteket de to dagene. Det må ha vært en drøm. Men... Du er helt sikker på at voldtektsmannen ikke var en... var ekte, altså? Han kan jo ikke ha vært ekte, altså! Nei! Og så må dere huske... og sjekke ut Navette Spatial, som betyr romskip på fransk, sin EP som kommer på Spotify, og Oscar A sin magisk. Takk for oss.